Nettverkene og de sosiale møteplassene er selve kjernen i integreringsaktivitetene i Sanitetskvinnene. For innvirkningen som sosiale relasjoner har på helsen vår er så viktig. Og vi har sett det under pandemien, hvordan ensomhet fører til dårligere mental helse. Men tenk også hvor mye sosiale relasjoner og hvem vi har rundt oss, hvilken innvirkning det har på hvilke valg vi tar for barna våre, og oppfølging av fysiske helseutfordringer. Bare tenk på hvem du snakker med hvis du synes barna dine utfordrer deg litt i overkant mye, eller hvis det er noen helseplager som du kjenner på. De fleste av oss vil snakke med de vi har tettest rundt oss. Folk rundt oss kan se når ikke vi er i form, og kan spørre om vi føler oss ugne, og kanskje gi oss noen tips om å oppsøke fastlegen hvis de synes at vi burde det, eller drikke et glass vann og legge deg og hvile litt. Mange av kvinnene vi kommer i kontakt med er vant til å leve i storfamilier og være en del av et større kvinnenettverk. Men når de flytter til et nytt land, er det mange som er ganske alene. Og de har ikke de viktige menneskene rundt seg som ser dem, og som de kan rådføre seg med. Å være alene er ganske vanskelig i hverdagen generelt, men er man i en spesielt sårbar livssituasjon, som at man skal føde barn eller oppdra barn i en kultur du ikke kjenner fra før, så kan mangelen på nettverk være veldig belastende og utgangspunkt for veldig mye bekymring. Hva skal man gjøre for noe? Derfor driver vi Motherhood Mor i Nytt Land, og også tiltaket Flerkulturell Doula. Tenk deg at du er gravid, og du skal føde i et nytt og fremmed land, som du vet ingenting om. Da er man ganske usikker, man er ganske utrygg, og man vet ikke hva man skal møte. Vi i Sanitetskvinnene har startet et tilbud som heter Flerkulturell Doula. Og Flerkulturell Doula betyr bare en kvinne som hjelper en annen kvinne. Og det vil si at en kvinne får tilbud om å ha med seg en støtte under fødsel. En flerkulturell doula er en kvinne som selv har født barn i Norge. Hun vet hvordan det er å være ny i et fremmed land. Hun snakker sitt eget språk og norsk, og hun kjenner godt det norske helsesystemet. Hun blir kjent med den gravide. De treffes et par ganger, og hun er med på fødsel. Og de har også noen treff i den sårbare barseltiden. Dette vet vi vil trygge den gravide og kunne gi henne en god fødselsopplevelse. Og dette vet vi også er en god start for mor og barn og den hele den familien i et nytt land. Vi er også i oppstarten av et nytt prosjekt, Barseltreff på tvers, der sanitetskvinner går på tur sammen med innvandrede mødre, og der de snakker om sånne ting man snakker om i barselgrupper, søvnvaner, matvaner, bekledning og så videre, og blir kjent i lokalmiljøet der barnet skal vokse opp, besøker den lokale barnehagen, og sanitetskvinner blir også oppdatert på hvordan det er å være mor i 2021.